Silje som har med oss gjengen der, altså. Ja, de fortjener oppløsene. De fortjener alle oppløsene kan få, men nå nok. Nå nok. Nå bra. Olav Granheim, ja. Bare en kuriositet her nå på scenen. Det skjer store ting på scenen. Orgelet har begynt å brønne. Det ville ikke vekk, så det røyken her, altså, orgelet brenner.